Altså da Anne Vonen og altså Barbro Bannvik er representert ved Liv Jorunn Garvik. Det er Irene Mæland, Margrethe Østerud, Nils H. Netland og Severin Alvestad Moen. Og det er litt morsomt å kunne fortelle at Severin får moralsk støtte i dag av klassekameratene sine. Hele femte klassetrinn fra Jaer skole på Nesodden er til stede, og velkommen til dere. Spesielt velkommen til Kulturdepartementets politiske ledelse, som kaster glans over arrangementet, og som holder sin brede hånd over prosjektet med å gi Bokmål Riksmål en stor autoritativ ordbok i 2017. Kulturminister Torhild Widvey og politisk rådgiver Kjersti Aasta. Og så vil jeg takke Deichman, som stiller dette lokalet til disposisjon for arrangementet. Flottere rom finnes ikke i Oslo. Tanken fra Stortingets side var å sørge for at NAOB ble publisert i jubileumsåret 2014. Det knep litt på finansieringen fra den forrige regjeringen, men NAOB fant ut at vi i mellomtiden kunne gi publikum et blikk inn i redaksjonens arbeid gjennom en dugnad med å samle inn og publisere nyord på nettstedet naob.no. Ni-teamen tente på ideen, og de tente også på å få Helene Uri som ukentlig dugnadsgeneral. Jeg lærte et nytt ord i den forbindelse. Ida Kjøstelsen i Ni-teamen, hun kalte forslaget begeistret for en stolpe. Altså et fast, en stolpe er et fast ukentlig innslag, og det skulle da være flott med dette med Helene, altså en Helene-stolpe. Det ville de ha. Og nå skal Helene fortelle fra året som gikk. Vær så god, ja, stolpe Helene. Både stolpe og general på en og samme gang, det var veldig flott. I samarbeid med Ni-teamen så satte Det Norske Akademi i gang med en nyårsdugnad i januar 2014. Vi skulle samle inn 2014 ord i løpet av året 2014. Og det var også jeg som hadde gleden og æren av å reise opp til Marienlyst i Ni-teamen hver torsdag et helt år. Og vi begynte, jeg har tenkt å gå gjennom året 2014, sett gjennom et utvalg av de ordene som lytterne sendte inn. Og så blir det jo en slags repetisjon av den kronikken som stod i Aftenposten i dag. Hvis det noen av dere som har lest den over morgenkaffen, så får dere med dere det som dere ikke fikk med dere sånn i halvvåken tilstand for en time siden. Vi begynner i januar, og døgnet betyr å holde seg våken i 24 timer, og kanskje var det noen av lytterne som gjorde det på nyttårsaften, og kanskje hadde de vært på harrytur til Sverre for å kjøpe drikkevarer. Det var i hvert fall to av ordene den aller første uken i 2014. Og da passer det godt å si at ordbøkenes nyord er ikke som andre nyord. Som dere hører, døgne og harritur, dette er ord vi har hørt før. Og det er fordi at de ordene vi vil ha inn i ordboken, de skal være noenlunde etablert. Og vi tror at de skal holde seg en stund for at de skal kunne forsvare en plass i en ordbok. Den neste uken så hadde vi ordet medmor. Og det er den av kvinnene i et lesbisk forhold som ikke er den biologiske moren. Og dette ordet ble nok sendt inn fordi at nyttårsbarnet i fjor ble stolt presentert, blant annet i Dagsrevyen, av sine to kvinnelige foreldre, mor og medmor. I 2010 så sto folk askefast etter vulkanutbruddet på Island, det husker vi. Og på nyåret 2014 så hadde flyselskapet Norwegian betydelig trøbbel. Og nordmenn i utlandet, de sto kjos fast.
Kjosfast kom ikke med I ordboken, kanskje Bjørn Kjos veldig, veldig glad for det. Det gjorde heller ikke Kjos kaos, som også ble foreslått av nok så misfornøyde flypassasjerer. Mange steder I landet så var det nok så dårlig skiføre I fjor, husker dere det? Men det hindret ikke lytterne I å sende inn skiord, og så hadde vi også OL I Sochi, som antagelig inspirerte mange. Vi fikk blant annet inn å gibbe, som var helt nytt for meg, som betyr å kjøre ski over objekter som ikke laget av snø, som det står I ordboken. Og så fikk vi inn å palle, som da betyr å bli en av de tre beste, altså å komme på pallen. Og det mest poetiske ordet, det nok villsnø, som ikke kunstig snø, men altså naturlig snø. Og nedsnødd, det betyr noe helt annet, for det betyr å være generelt nok så utenfor. Og I de mørke vintermånedene I fjor, så var det åpenbart noen som drømte om hjemmekontor. Og jeg snakker om hjemmekontor med G, altså et sted hvor man kan gjemme seg og arbeide I ro og fred. Så kommer våren, snøen forsvant, og så åpenbarte de seg disse her hundeposene, også et nyord. Og det ikke det samme, selv om det ligner litt på en drittpakke, som også kom inn I ordboken, for det brukes om det å fremsette ufordelaktige påstander om en person, for å sverte vedkommende. Da det mye hyggeligere med folk som fremsnakker, sant? I motsetning til å baksnakke. Og været, ja det var vel som ventet på vårparten 2014, nok så ustabilt. Vivaldi vær, det vil si fire årstider I løpet av en halvtimes tid, var et av de innsendte forslagene. Nyheter leser vi året rundt, også I vårmånedene I 2014, blant annet I brettaviser på nettbrettet. Det vi må passe oss for, det epleslang. Som et nyord for å stjele dyre Apple-produkter. I april så ble det oppdaget et synkehull I Oslo, husker dere det? Ni times lyttere sendte inn ordet som smatt inn I ordboken. Og dette et oversettelseslån fra engelsk, sinkhole heter det. Og mange av nyordene jo importert fra engelsk. Noen eksempler, å snuse, altså som skrives med O og Z, dobbelt O og Z, som betyr å slumre mens man stadig trykker på denne knappen på vekkingsfunksjonen på mobiltelefonen. Det kom inn I ordboken. Og twerke, noen av dere som driver med det? Sånn dansing hvor man, ja, dere vet. Som det har vært mye av mye av det I 2014. Chille har vi holdt på med I mange år, altså å slappe av. Men det ble først ordbokført nå I 2014. Så det mai. Det utepilsens måned. Og et av nyordene denne måneden var ølbriller. Det velkjente fenomen at våre medmennesker blir litt penere når vi har litt alkohol innabords. Ruslerus var et annet innsendt forslag om de av russene som ikke foretrekker dundrende busser, men foretrekker å gå. Og for første gang på 50 år så gikk ammetallene ned I 2014. Og noen mente at det skyldes for sterkt press på de ammende mødrene, og at helsemyndighetene opptrer som ammepoliti. Det finnes også andre typer politi. Da Olemic Thommessen I all sin rutete bunadsprakt åpnet Stortinget senhøstet 2013, så kom motepolitiet på banen. Bunadspolitiet heiet trolig på han. Og det var også et av nyordene I mai. Og så ble hundebunad registrert, både som ord og som fenomen. Så det kommet til sommeren, og I juni så hadde vi samlet inn over 1000 ord, og vi var I flytsonen. Så tok vi av oss litt klær, viste mer hud og bryter rygg, kom inn I ordboken. Noen foretrekker heldekkende badetøy, burkini, som en sammensetning av bikini og burka. Og ukebladene var jo på den tiden som alltid full av tips, for nå skal jo sandalene frem, og hvordan får man lekkere sommerføtter.
Kanskje vi kan anbefale fiskespa, som var et av nyordene, som altså det at man, har du sett dette her, man putter føttene ned I en balje hvor det massevis av små fisk som spiser da de døde hudcellene. Mine døtre har faktisk prøvd dette her. Så fiskespa. Og så kom vi I feriemodus I 9-timen. Men også I ferien så kom det inn forslag om nyord. Det var tilbud om glamping på HV-festivalen. Og glamping altså en sammentrekking av glamorøs og camping. Så dette da camping med det lille ekstra. Så ble det høst, og traktoreggene dukker opp på jordene. Og I en mye omtalt kronikk I VG så ble nyordet storbarnsforeldre brukt. Dette for lite frekvent I at det kom med I ordboken, men det et ganske nyttig ord, synes jeg. Vi får bare fortsette å bruke det. Og så ble det den tiden igjen. Vinterdekkene skulle på. Noen av oss hadde lagret vinterdekkene på et dekkhotell. Halloween nærmet seg. Og da kan man risikere å få barn på døren som truer med knask eller knep, som det engelske for trick or treat. Det norske for trick or treat. Så ble det flom på Vestlandet. Nå vi oppe I 1700 ord, og det ble flom på Vestlandet. Og en lytter prøvde seg med ordet vannfast I ny betydning. Altså det, jamfør det sa jeg sted med kjosfast og askefast. Altså det ikke kunne komme seg fra et sted på grunn av store vannmengder. Det for lite brukt, så det kom ikke med. Men det gjorde både flomfast og fergefast. Og også ekstrem vær, som vi nå kommer til å se mer av. Så begynte juleordene å ringle inn. Julekjøpst motsetningen til julebakst. Nydelige ord. Og I uke 49 så var vi oppe I 1930 ord. Og ukens ord ble vinnerskalle, et ord som ble mye brukt I forbindelse med dette sjakkoppgjøret mellom Carlsen og Anand. Så kommer vi til det aller siste nyordet vårt, nemlig grot, som ble brukt I Aftenposten 16. desember, og en av våre nyordjegere sendte det sporenstreks inn, og så viste det å være nok så vanlig. Og grot brukes altså om hogstavfall I skogen, Altså, som da ofte igjen anvendes videre til bioenergi. Ordet egentlig ikke norsk, det svensk, dannet av en sammentrekning av de tre ordene gren og rot og tretopp. Og det kom inn ganske mange ord om miljø I løpet av året. Fotavtrykk I betydning miljømessig omkostning, et av nyordene. Og miljøbod, som bare en snertende betegnelse for søppelbod. 18. Desember hadde vi den siste sendingen, og det Norske Akademis store ordbok hadde da ved hjelp av 9-timens lyttere samlet inn 2051 ord, så vi nådde målet på 2014 med god margin. Og det var helt konge for å bruke et av nyordene som Severin på 10 år sendte inn. Så sånn var det. Det var gøy, takk. Veldig fin opptakt til det som dagens hovedtema, og det altså hedringen av de skarpeste nyordjegerne fra dugnaden. Dette altså da de dugnadsdeltagerne som har levert flest ord som kommet inn I ordboken. Som altså da redaksjonen har veiet og funnet tunge nok. Altså, det der seg ikke om flest forslag, men flest vellykkede forslag, og det en viktig distinksjon. Og så altså da 10 år gamle Severin Alvestad Moen, han med I kraft av å ha levert ukens vinnerord hele 5 ganger. Og det vil da bli overlagt en pris til, til hver av nyordjegerne, og det litografiet
åndelig næring av kunstneren Øyvind Jordfall. Og i tillegg så vil vinnerne få en pakke med bøker fra, ordbøker fra kunnskapsforlaget, så de har valgt ut selv. Ja, jeg kan nevne at overrekkelsen vil bli bevitnet av, av selve språkdirektøren Roy Kristiansen som til stede. Så dette seriøse greier. Det altså kulturminister Toril Vidvei som kommer til å foreta overrekkelsen. Ja, vi stolte og glade over at du vil gjøre det. Jeg håper hun også vil fortelle noe om regjeringens flotte engasjement for ordbokarbeidet i Norge. Statsråd Toril Vidvei, vær så god. Ja, kjære alle sammen. Språket, det kanskje vårt fremste kulturuttrykk og vår viktigste nasjonale identitetsmerke. Gjennom ordbøker så får vi omfattende innsikt både i vår historiske språkarv, men også i det levende samtidsspråket. For en kulturnasjon så en slik dokumentasjon av nasjonalspråket en grunnleggende infrastruktur vi ikke kan være foruten. Jeg derfor tror det glad for at det nå like før vi for alvor kan begynne å høste fruktene av den store ordbokssatsingen som mange gode krefter har bidratt til gjennom en årrekke. I mange år så har staten brukt store ressurser på å dokumentere det nynorske skriftspråket og de norske dialektene. Den jobben i sluttfasen, og nå er det bokmålet sin tur. Regjeringen prioriterer dokumentasjon av vår skriftlige flertallsmålform, bokmål, og har tredoblet tilskuddet til arbeidet med det norske akademis store ordbok. Jeg glad for at denne sterke satsingen fra regjeringens side også har utløst betydelige private bidrag fra flere stiftelser. Og dette helt i tråd med regjeringens generelle politikk for å legge til rette for at kulturpolitikk eller kulturtiltak skal kunne tiltrekke seg privatkapital som et viktig supplement til det offentlige finansieringen. Målet at det i løpet av 2017 skal publiseres en komplett digital ordbok, gratis tilgjengelig på internett. Ordboken som publiseres i 2017, den skal også kunne være kjernen i en dynamisk digital ordbok, som kan videreutvikles også i fremtiden. Jeg imponert over hvordan nyordkonkurransen i hele 2014 har skapt et stort engasjement for ordboksarbeidet i hele befolkningen. Ja, hvem hadde trodd at den folkekjære 9-timen i radio ville skape interesse og engasjement for det som samtidig et tungt akademisk prosjekt? Tusen takk til dere som har vært involvert. Her har det i sannhet vært god norsk dugnad som har samlet det folkelige og det faglige på en utrolig kreativ måte. Og hvorfor ikke? Språket, det eier vi jo sammen. Det å lage nyord en del av språkdemokratiet. Alle kan gjøre det. Så vil historien vise oss hvilken gjenklang nyordene får hos andre språkbrukere. Noen nyord blir fremtidens klassikere, mens andre kanskje blir døgnfluer. Uansett så er det både spennende og viktig å registrere nye ord. For ord, de kommer og de går, selv om språket består. Ordene speiler samfunnsutviklingen på en særlig talende måte. Nye ord, de kan vise at vi har fått nye ting i samfunnet vårt, som vi ikke hadde før. Men de kan også brukes bevisst
for å endre holdninger og oppfatninger i samfunnet. Og ord vi kjenner kan få en helt ny, helt nye bruksmåter. Nitimens nyordsdugnad, den skulle samle inn minst 2014 nyord. Og målet ble overskredet med god margin. 2051 av de nyordene har fått plass i ordboka, og hver uke kårer altså Nitimen et nyord, slik at vi har i alt 37 utvalgte nyord med vinnerstempel. Språket vårt det er beriket med ord som, eller det er blitt beriket med ord som ivater, one piece, chille, som jeg hører ungdommene bruker veldig effektivt og daglig, læringsliv, bonusbarn, bryterygg, som vi hørte Helene nevnte, utsmarte, vinminipol, det var et interessant ord, forholdsisme. Ja, det var bare noen små smakebiter. Mange har blitt inspirert til å være med i jakten på nye ord. Men noen nyordjegere har vært mer iherdige enn andre, og de skal hedres her i dag. Disse er i alfabetisk rekkefølge Anne Vonen, Barbro Vanvik, Irene Mæland, Margrethe Østerud og Nils H. Netteland. I tillegg så kommer 10 år gamle Severin Alvestad Moen, som har levert hele 5 vinnerord. Gratulerer så mye til dere alle sammen, og en ekstra applaus til Severin. Som et synlig tegn på den heder og ære som dere har gjort dere fortjent til, så vil jeg på vegne av ordbokskomiteen få lov til å overrekke hver av dere et litografi, som vi hørte her, av kunstneren Øyvind Jordfall. Jeg ber dere alle komme frem og motta denne utmerkelsen. Skal vi få dere stilt opp her da, kanskje? Så begynner vi med Margrethe Østerud. Kan du komme frem? Vær så god. Gratulerer. Da har vi Severin Alvestad Moen. Vær så god. Og så har vi Irene Mæland. Vær så god. Gratulerer. Og Barbro Vanvik. Gratulerer. Og så Anne Vonen. Er det du som tar deg av? Ja. Kjempefint. Ja, tusen takk for det. Jeg skal få lov å avrunde, og da må jeg også benytte sjansen til å takke nyordjegerne på vegne av redaksjonen i NAOB. Jeg må si det at det norske folk begynte noe famlende med sine nyordforslag i januar. Det var mye private nyskapninger. Ja, det er ikke anledningen til å eksponere disse. Men kvaliteten løftet seg betraktelig da etter hvert som denne meget lærenemme gruppen som vi har her i dag utkrystalliserte seg. Og for meg personlig så kulminerte dette den aller siste uken med dette nyordet som Helene snakket om, GROT, denne fine bioenergikilden. Altså vi satt i redaksjonen på morgenen da vi skulle velge den siste vinneren, 16. desember, en tirsdag, og forslagene vi satt med var greie, men det manglet det lille ekstra. Og jeg hadde nettopp lest i Aftenposten om GROT, og så satt jeg og tenkte at det hadde jo vært den perfekte siste vinneren. Men jeg kunne bare ikke sende det inn selv under et pseudonym.
Og hva skjer så? Neste minutt tikker det inn på naob.no grot, levert av vår kjære skarpskodde nyordjeger Margrethe Østerud. Altså, det er helt telepatisk. Så trimmet var dette laget blitt. Dere skal forgylles hele nyordjegerkorpset. Takk for et flott år. Takk for fremmøte, og takk for nå. Kom. Fint om dere kommer, så får vi tatt bilder av dere og sånn. Ja.